Ja, hei og velkommen til skiselektor. Utgangspunktet så vil jeg jo tro at alle er ute etter å få maksimal skivbredde. På denne siden nå så skal jeg finne smøresonen. Vi vet det at skia er plukket på rundt 75 kilo, og skal nå da få anbefalt hvor langt og hvor mye smøring som bør legges på den skia. Så utifra det så finner vi balansepunktet på skia. Det balansepunktet legger vi da 13 cm, altså 13 cm framfor trykkpunktet. 13 cm altså setter vi balansepunktet framfor trykkpunktet. Går da på klassisk på menyen, senior, voksball. Og som sagt, da må vi legge inn i kiloen som var da 75 kilo. Som var sånn ideellvekt på en par her. Og vi kan da ha utgangspunkt at kunden står og venter på å få anbefalt smøresonen. Trykker da på OK start. Så vil jo skiselektor gjennomføre jobben med den analysen. Først så legger han på den halve vekta på løperen. Spenner over. Legger på full vekt. Spenner tilbake. Og vi da får ut to kurver. Der den røde kurven er halve vekta av løperen, og den blå kurven er full vekt. Utenfor det så får du en anbefalt da, både i forhold til en kurve med den halve og hele vekta, og så får du fram centimeteren hvor langt du skal smøre fram for balansepunktet og bak for balansepunktet. Det kan printes ut, og du kan få det med, så du gir det som en sånn liten huskelapp i senere, hvis du glemmer eller hvis det blir vasket bort i merkene som blir satt på skia. Takk!